Jeg har jo forventninger om å lære litt mer om demokrati og hvordan det fungerer. Altså, det er jo kanskje noen øvelser der en kommer utenfor komfortzonen sin. Det er jo så klart bare bra, men ja, det kan jo være noen gruer seg til. Ja, der er jeg enig med deg, Sofia. Og det er litt rart, sant? Vi skal jo møte mange vi ikke kjenner fra før. Ikke sant? Og det er jo litt viktig at en da på en måte tør å være seg selv. Og også gjør det som en føler rett i forhold til de øvelsene og alt dette der. Og stå opp for seg selv og i det hele tatt. Jeg er veldig spent på akkurat denne biten der. Så er jeg litt, vi snakket litt om det i går da, men jeg gruer meg litt til å være på Utøya. Fordi der er så mange konnotasjoner og assosiasjoner til det navnet og den plassen. Men jeg tror også det blir litt fint å være der. Tror ikke du det? Det tror jeg med. Ja. Kanskje vi kan få litt tips til hvordan vi kan øve oss på demokrati, slik at folk får det litt inn i blodet. Og det er klart at det kan hende dette her blir så spennende at skolen har lyst til å melde seg på mange ganger. At det kan bli nesten en slags fast del av det å være elev. At vi sender noen elevrepresentanter og kan ta med seg og noe så kom tilbake. Det tror jeg. Nei, som lærer så tenker jeg at demokrati er et ganske abstrakt begrep. Og vi begynner jo allerede i 8. klasse med den franske revolusjonen og alt dette her. For å liksom forstå bakgrunnen for hvorfor vi har demokrati og alt mulig. Og det jeg håper og har forventninger om, det er kanskje at vi kan lære litt mer om hvordan jeg kan øve seg på demokrati i en litt mindre målstokk enn bare å tenke på disse her valgurnene og politiske partier og så videre og så videre. Jeg forventer å lære mye om demokrati, da. Altså hvordan det fungerer, hvordan stemming fungerer, og hvordan demokrati er viktig for samfunnet, da. At vi har vår stemme, at vi kan ytre det vi vil. Jeg er jo ikke sånn veldig fokus, at jeg følger ikke sånn veldig med på demokratien til vanlig. Men jeg er også enig at jeg synes det er veldig viktig at folket har sin stemme, at de har en innflytelse på statsminister og hva parti, så er demokratiet en veldig bra styremåte. Det blir jo i hvert fall spennende å se nå, Sofia og du og William og Phoenix. Dere skal jo lage et opplegg som dere skal på en måte bringe tilbake til skolen. Jeg gleder meg veldig til å se det. Jeg har veldig tro på at dere kommer til å få til noe veldig bra. Det er jeg helt sikker på, faktisk. Ja, det blir spennende. Kjempespennende. Jeg synes det er veldig fint å være her. Jeg var veldig spent før jeg kom, fordi at Utøya har jo nesten fått en sånn mørk, mytologisk betydning, det begrepet. Og det var ganske sterkt første dagen, og vi hadde en liten omvisning her, og vi så på disse områdene der disse grusomme tingene skjedde, men etterpå har jeg nesten ikke tenkt på det. Fordi vi var så opptatt med å se fremover og tenke demokrati, både vi lærerne og elevene. Så jeg synes det er fint å være her. Jeg synes det er fint å ha sett med egne øyne hvordan denne øya er. Men jeg føler at elevene og som jeg har med meg og alt, det har vært et veldig bra opplegg. Det synes jeg virkelig. Det er artig å få en opplevelsen av øya, en positiv opplevelse. At ikke fokuset er kun på 7. juli, men at vi får liksom se på en måte sola skinne på øya. At den blir fortsatt brukt til at ungdommen skal liksom åpne opp og skinne på en måte. Ja, jeg synes det har vært veldig kjekt. Vi har fått møtt nye folk. Vi har også lært veldig mye om demokrati i praksis, om hvordan ulike folk tenker, om det kan bli påvirket av opplevelser og miljøet deres. Og vi har også lært om forskjellene i samfunnet. Det var kanskje når jeg var inne på Heinhuset og så disse tekstmeldingene og sånn. Du kjente liksom stemningen ble veldig sånn respektfull, og du skjønte at det var en veldig alvorlig hendelse. Du ser det på en måte i perspektivet til for eksempel en mor eller en far
som opplever at en sønn eller en datter her og opplevde den hendelsen. Det kjente jeg spesielt hvertfall på. Jeg husker det at jeg hadde en forventning om å kanskje finne ut, eller se måter å jobbe konkret med demokratiet på. Gi elevene og oss voksne en forståelse av hva det vil si å ha en demokratisk kultur. Det tror jeg både vi voksne og elevene også har fått til. Så jeg vil ha med meg veldig mange tips herifra. Jeg føler kanskje at måten vi vil jobbe her, det går an å få det ned på et elevnivå. Og elevene føler at det de tenker og det refleksjonene de er, blir hørt av andre, og det blir møtt med respekt. Så det er det inntrykket jeg har. Så det er jeg glad for. Jeg tar med meg forståing om hva som skjedde den 22. juli, og demokratiet generelt. Og så vil jeg da bruke det til å da formidle det jeg har lært, og lære andre da, slik at de også får en viss forståing, og at vi ikke glemmer det som skjedde den 22. juli. Ja, jeg synes i hvert fall at det å besøke Utøya er veldig viktig. Fordi det å sitte og se det på film er noe helt annet. Og så er det jo viktig den lærdommen du får om demokrati da. Men det er jo det at demokrati, det er noe du må jobbe med hele tiden. Og det for å opprettholde demokrati da, og jobbe med det, for å hele tiden fornye det og finne nye og bedre måter å styre samfunnet på da. Nei, som lærer så sitter jeg jo igjen med en del aha-opplevelser, fordi at det som er et generelt problem i skolen, det er jo denne teoretiseringen av lærestoff og ting som skal reflektere læreplanene og alt mulig. Men det som ofte er vanskelig i denne alderen her, ungdomsskolealderen, det er å koble disse formale sidene ved demokratiet til en opplevelse av hva demokratiet er. Og det føler jeg at disse konkrete og praktiske øvelsene bidro veldig til å bevisstgjøre elevene på hvordan du kan utøve alle disse her plussordene, som å ytre seg, og som å tolerere andre, som å respektere andre, og så videre. Så det synes jeg var veldig bra. Veldig nyttig å ha med seg elever. Og det så jeg også når elevene kom tilbake her. Så skulle de jo lage et opplegg som de kjørte i alle 9. klassene. Det var 4 9. klasser. Og det gjorde de på 2 dager. Og det var veldig bra. De ledet og kjørte løpet veldig bra. De voksne som var i rommet, de slapp å løfte en finger. De klarte å engasjere elevene. Det var veldig bra, ja. De øvelsene gir jo et bra inntrykk, altså med engasjementkortet for eksempel, at vi alle sammen har ulike meninger om ulike ting, og at det er veldig viktig at vi alle sammen samarbeider om å finne en løsning. Ja, jeg føler at det kan bli brukt til, hvis jeg skal ha en diskusjon med noen, da, at jeg kanskje prøver å få alle sammen litt mer inkludert, at alle får si sin mening da. Jeg synes det er et veldig bra opplegg. Jeg er litt mer utdannet innenfor demokrati og så videre, så jeg har litt mer peiling, og jeg kan snakke litt mer om det, og jeg føler meg mer sikker til å videre informere andre elever og så videre. Jeg føler at jeg er blitt flinkere på også det å videreformidle, og da hvordan en kan få andre til å bli engasjert av. Og mange av de teknikkene lærte vi jo på Utøya. Jeg tror det er veldig viktig at vi klarer å ta vare på de verdiene som demokratiet er. Allerede nå så er det 120 elever som har fått øvd seg på det som disse 3 lærte på demokrativerkstedet på Utøya. Så det tror jeg absolutt har betydning.